Ja, lukter du i hvert fall munnen igjen. Du hadde den åpen ganske lenge, så lukter du den akkurat her. Ellers så ikke jeg noe tegn på munnen da. Men jeg vet jo ikke om hun er her da. Det var ganske rolig i kroppen. Jeg trodde det skulle være litt mer reaksjon på kroppen gjerne. Det er mye bakgrunn. Ja, men jeg tror ikke du skal svømme. Ja. Ja, nå. Inntil her et sted, du. Er det noen her? Oi, nå blir vi skjønner. Ups! Ja, det er fint, jente! Bare vent litt da. Riktig, jente! Var det noen der oppe? Se oppe der. Ja, bra, jente. Jeg kan bare slippe hodet først, og så bare si fra du så. Ok. Meg da?